Ja, hei, jeg heter Lise Åsmundstad, og begynner også med å si at jeg er alltid veldig nervøs for å stå i sånne forsamlinger som dette her, men jeg er mangeårig rusmisbruker og er i dag metadonbruker på 7. året. Jeg er nestleder i LARnet Norge, en brukerorganisasjon for LAR-deltakere i LAR. Det som blir viktig for oss i forhold til rusreformen, det er jo altså den kommunale delen og det ansvaret kommunene har blitt pålagt i forhold til LAR, som de ikke har noen mulighet til å imøtekomme. Og jeg tenker jo da spesielt på dette med ansvarsgruppe som virkemiddel og som et stort potensial i utviklingsarbeidet med brukere i LAR. Sånn som situasjonen er nå, så er det store problemer for mange i forhold til sin ansvarsgruppe. Og sånn som jeg ser det, så vil ansvarsgruppa være den store ressursbrikken i arbeidet med LAR fremover, fordi man da har gått bort fra den tradisjonelle institusjonsbehandlingen, hvor man da har hatt en del tid til å bearbeide en del ting før man da skal ut i samfunnet. LAR er jo et poliklinisk behandlingstilbud som da gjør at man ofte går rett fra gata og inn i en leilighet og skal da ut i samfunnet og klare seg. Og den rehabiliterende delen av LAR da blir opp til kommunene og den altså ansvarsgruppa å finne de riktige tiltakene. Og når det er mangel på penger til stort sett alt, så blir det ikke reell rehabilitering for LAR-brukere. Og det er også et annet element som jeg ser på som viktig i den sammenheng, og det er jo at det er, siden vi har hatt den kontroll- og strafferettslige innfallsvinkelen til rusproblemet siden det ble tatt opp i Stortinget i 67, så har det lagt grunnlaget for en moral og noe vi er blitt opplært til i forhold til at det er oss og dem, altså sosialtjenesten og oss som brukere, det er straff og kontroll, og lite rom for åpenhet og individuell løsningsfokuserte tilnærminger, fordi det er vanskelig å få tillit til ansvarsgruppa si. Jeg ser på det at kvaliteten på ansvarsgruppene vil være det som avgjør hvorvidt LAR blir et kvalitativt tilbud fremover, eller om det blir et dumpingtilbud til alle opiatavhengige. Og det stiller også store krav til ansvarsgruppa, i motsetning til å sitte i en ansvarsgruppe rundt en som har vært i tradisjonell institusjonsbehandling, så vil jo ansvarsgruppa nå være mer enn, bør i alle fall fungere som en rehabilitør. Ja, altså det er der man kan komme og ta opp sine problemer, det er der man skal finne løsninger, legge planer og så videre. Selv har jeg hatt en ansvarsgruppe som har fungert veldig, veldig bra. Jeg har hatt saksbehandler i A-etat som har vært helt enestående. Og jeg har bare hatt en rekke av tiltak som har vært tilpasset mine personlige egenskaper, og som er grunnen til at jeg kan stå, at jeg i dag kan leve et liv som en usedvanlig lykkelig eks-misbruker. Og jeg tror at grunnen til det er fordi at det har vært veldig erfarne folk i denne ansvarsgruppa som jeg har jobbet med rus i mange år, og som er veldig trygge på seg selv, og som har slåss for mine behov i et sosialsystem uten penger. Men de har virkelig stått på, og jeg vet at jeg var så oppgitt når jeg startet i den rehabiliteringen, og vet at hadde jeg ikke hatt de rette personene rundt meg, så hadde jeg aldri klart å få troen til å kunne leve et nyktert liv. Sånn at, og jeg vet jo at førstelinjetjenestene, alle de som sitter i ansvarsgruppe, som jobber med ansvarsgruppe, de er presset
De er presset fra klientene som har sine behov. De er presset fra sine ledere som skal ha, som har lite penger. Og jeg snakker mye med folk i ansvarsgrupper, både som, gjennom journalistrollen min og gjennom LARnet Norge. Og jeg opplever at det er stor... Folk er oppgitte og mister troen på hele behandlingsopplegget, noe som også preger klientene i ansvarsgruppa. Fordi man føler seg utilstrekkelig og er da den som må stå og ta ansvaret for alt som skjer økonomisk og så videre. Så jeg tror at i alle fall så skal vi i LARnet Norge nå bruke veldig mye fokus på å få ansvarsgrupper som fungerer, få kompetanse til de som sitter der og som da faktisk skal fungere som rehabilitører. Men jeg tror også at brukerne trenger kompetanse for å kunne ta aktivt del i sitt eget liv og sin egen rehabilitering og bli bevisstgjort sine muligheter og rettigheter og egenskaper, så trenger man informasjon om rusreformen, hvem som har ansvar for hva i ansvarsgruppa, i det sosiale systemet, hva slags rettigheter og muligheter man har. Og jeg tror at vi har mye å hente fra næringslivet, faktisk, i forhold til hvordan man der bruker verktøy i forhold til å finne folks egenskaper, bevisstgjøre folk sine egenskaper. Det er noe med å være løsningsorienterte. Altså, det er veldig mange ting jeg tror vi kan trekke fra, fra næringslivets måte å... hva skal jeg si? Jeg tror at dette med ansvarsgruppe og altså ansvarsgruppens betydning og potensial i arbeidet med LAR er undervurdert og alt for lite fokusert. Og jeg tror at stikkordet for reell rehabilitering i ansvarsgruppene innebærer at både fagfelt og oss som brukere må gjøre en veldig stor jobb sammen for å komme på bølgelengde. Jeg tror det er en prosess vi må starte og som sikkert kommer til å ta lang tid i forhold til at vi alle er litt i et sånt mønster at brukerne er såpass stakkarsliggjort eller i en sånn offerrolle at man er ikke vant til å ta ansvar for egen situasjon. Det er systemets skyld for alt som er gærent, uansett. Og fagfeltet synes det er vanskelig å plutselig skulle være, ha tillit og behandle folk som ansvarlige mennesker og sånne ting. Så jeg tror det er en krevende prosess fremover nå. Men jeg tror at det er så mange som er opptatt av dette her, og så engasjert, og som jobber så bra i sosialtjenesten og i ansvarsgrupper, at jeg tror vi skal klare det. LARnet Norge, vil jeg si noen ord om. Vi er jo en brukerorganisasjon som jobber spesielt for LAR. Vi har startet en landsomfattende turné nå for å gi informasjon til medikamentbrukere over hele landet. Ja. Og vi kommer nå i første halvdel av mai til å sende det første av fire nyhetsbrev i året, som vi har ambisjoner om skal bli etter hvert en liten blekke, eller et lite magasin, hvor fagfelt og vi som brukere kan lære hverandre å kjenne og kanskje komme på bølgelengde. Så det sender vi ut i første omgang til alle i LAR og alle medlemmene våre. Vi har nettsider nå, www.larnet.no, og der går det an også for dere fra fagfeltet å gå inn og melde dere som støttemedlemmer, sånn at dere også vil få tilsendt dette nyhetsbrevet. Vi kommer i hvert fall til å legge mye vekt nå på at brukerne skal få kompetanse og innsikt i systemet, sånn at man kan bli aktive i sin rehabilitering.
Og så vil jeg bare helt til slutt komme med en oppfordring til alle de som sitter i ansvarsgrupper fra fagfeltet. For jeg vet det veldig mange som opplever det som vanskelig at vi må jobbe mot sine egne forutsetninger og mot sin egen overbevisning, og at faglige vurderinger blir ofte ignorert i forhold til økonomi og sånne ting. At nå må den allerede presset gruppa faktisk presses enda mer til å reise seg opp og si at dette her kan vi faktisk ikke finne oss i. Vi kan ikke jobbe under sånne forhold. For da vil vi aldri få et kvalitativt tilbud for oss som i LAR.